åpne. Vi sted her for en time siden, så var det her 30, helt fullt over 30 løftere. Så da var det egentlig bondgasset. Trond Moen, vi er veldig imponert av din giver glede. Vi er veldig glad for at du har støttet oss økonomisk. Tusen takk. Det er veldig trivelig å kunne se bruken, se alle deltakerne som kommer fra hele Europa til lille Naustdal og lille Førde i den sammenhengen. Naustdal blir omtalt som Norges vektløftervugge. Hva tror du hallen her vil si for klubben? Jeg tror den vil sementere opp under det gode arbeidet som allerede er lagt ned her. Hva tror du EM i vektløfting har å si for området her? Jeg tror det er en inspirasjon for de som driver med sporten, og kanskje et eksempel for andre småplasser at alt går an.